veldig mange som synes det rart at den progressive gitaristen med det lange håret og det avantgardistiske musikalske uttrykket, for å si det på veldig enkelt norsk, skulle plutselig ende opp og bli Beach Boys-tilhenger og spille lollipop-orkester. Ja, du kan si at alt dette står ved siden av hverandre for meg. Gode ting som står ved siden av hverandre. Ja. Og det ingen avgrensninger når det gjelder musikalsk stil. Det bare avgrensning på kvalitet, på det som varmer, det som virkelig faller i smak. Ja. Så for meg har det aldri vært noe problem. Men det klart, når du yngre, så blir det vanskeligere å innrømme at du liker den musikken. Ja. I hvert fall offentlig i musikkmiljøet, da, sant? Ja. Man skal helst lyge på seg en eller annen obskur blues-gitarrist fra indre Ohio. Da er man, da har man kredibiliteten i orden. Jo, altså, man kan, sånn som vi hadde, vi digget jo da veldig mye progressiv rock, og vi hadde soft gående med veldig mye mer rock'n'roll enn dette her, men vi hørte alltid Beach Boys i bussen, vi hadde alltid Connie Francis i bakhodet, sånn, så det har ingen motsetning egentlig. Du kan spille en sang for oss fra CD-en din, som heter en Beach Boy, som Gustav Lorentzen har skrevet melodi til, eller tekst til. Tekst til, ja. Og sånn heter han på engelsk. Ja, og på Bergen heter han Skjønt. Så jeg tok en tur i pappas lille lastebil og raget på strekken. Jeg trodde ikke spørre han først, men det lov å forsøke. Hun kjører opp og ned med radio på full, kan jeg vel være egen? Åh, da! Kjønt, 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 sette pappa skal ha pikk og sønt. Kjønt, kjønt, sette pappa skal ha pikk og sønt. Men klokken tenkte feilvis om, da jeg ventet på bussen. Ja, du gjør så flott. Og tok til det med oss og som var leie av å feste med russen. Ja, du gjør så flott. Vi er fire vann i forsette, men har ikke tid å bry oss for gissen. Vi har den Kjønt, kjønt, kjønt til det pappa skal ha bygd opp. Kjønt, kjønt, kjønt til det pappa skal ha bygd opp. Men det kunne ikke gå, den som stalte det var naboen Larsen. Så pappa satte seg på nøkkelen og nå står pikk opp her i garasjen. På lasteplanet kan vi to nå kose oss i mellom bagasjen. Åh, da! Kjønt, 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 dette pappa skal ha bygd opp. Kjønt, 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 dette pappa skal ha bygd opp. Kjønt, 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 dette pappa skal ha bygd opp.